Fædrelandsvennen og lokalpolitikerne frykter at netthets i kommentarfelt skremmer de unge fra å engasjere seg. Daniel sparer mye penger på å lete etter mat i butikkens søppeldunker. Hei og velkommen til Sørnett. Netthets i norske avisers kommentarfelt har blitt et problem. Flere mediehus har nå stengt sine kommentarfelt. Nå vurderer også Fædrelandsvennen å gjøre endringer. Vi stenger ned det debattfeltet hos oss. Hvor skal man diskutere lokale saker da? Vi stenger ned det debattfeltet hos oss. Hvor skal man diskutere lokale saker da? Det er grunnen til at Fædrelandsvennen ikke stenger i kommentarfeltet. Ap-politiker Mette Gundersen har selv kjent på kroppen hvordan det er å få hatmeldinger. Jeg har fått tilsendte telefoner, jeg har fått brev, og de tar jeg på alvor. Men når det bare er for hetsinga sin skyld, så tenker jeg at det skal ingen menneske finne seg. På en måte kommentarfeltet oppfører seg ikke etter intensjonene, at det skal være en god debatt om saken. Det er mye avsporinger, mye usakligheter, og det verste er jo sjikane og av og til tenderer til mobbing i de kommentarfeltene. Altså at det er veldig ressurskrevende å moderere det. I det øyeblikket jeg da prøver å si at det du sier er feil, eller du har ikke rett, eller nå er du for kjip i måten du sier det til meg på, så smeller det. Kenneth Mørk, bystyrerepresentant for Ap, forteller at netthets er en påkjenning, og han frykter at unge, engasjerte politikere ikke tør å delta i samfunnsdebatten. Jeg har jo partikolleger som har lyst til å inn i politikken, som har våget seg litt ut på det og kommentert litt og ment noe. Og den behandlingen de får, det gjør jo at de nå veger seg og lurer på om det er noe for de i det hele tatt. Man bør for det første diskutere sak. Ikke sant? Ikke person, og diskutere den saken, artiklen, eller det det handler om i artiklen, ikke begynne å spore av til andre ting. Men det er jo det som skjer da. Ja, det skjer alt for ofte. Så det er et av de grepene som vi tenker at vi kan prøve å jobbe tydeligere med da. Husk, denne artiklen handler om det. Jeg synes det er fint at folk har mulighet til å ytre seg, og ta del i diskusjonen, det synes jeg. Men jeg synes godt at det bør være mer moderasjon. Mange har nok opplevd trykket stemning i klasserommet under seksualundervisningen. Og det kan ha ført til mer latter enn lærdom. Grønn Ungdom har i samarbeid med Arbeiderpartiet fått endret på hvordan unge blir introdusert for sex og samliv. I fjor fikk Grønn Ungdom gjennom MDG og AP gjennomslag for bedre seksualundervisning. På dette foredraget forteller de om hvorfor dette er så viktig. Fordi det handler om unges psykiske helse, det handler om grenseoverskridelser, det handler om følelser, det handler om relasjoner, det handler ikke bare om sex og graviditet, og det må vi få mer fokus på. Engasjementet rundt seksualundervisning har jo vært veldig stort i lang tid, spesielt blant ungdommer, og flere og flere krever bedre seksualundervisning. Vi har snakket med seksolog Hanne Kro Sørborg, som forteller hvordan dette spiller inn på de unges psykiske helse. Det handler litt om hvordan en snakker om seksualpolitikk og seksualitetsundervisning, som handler om mye mer enn forplantning. Det handler om at en har hatt en breit innfallsvinkel til dette. Så når en tar med seg at en ser på alle, en bruker eksempel om alle minoriteter, en snakker om det å være seg selv, ta gode valg, hva er ok for meg, hva er vi like, er vi ulike, sånn at man tar en mye større temabase enn forplantning. Miljøpartiet De Grønne begynte å engasjere seg i dette, spesielt rundt MeToo-tidene. Vi startet at brød oss ganske mye om dette i sånn 2017, tror jeg det var, i vinteren 2017. Så det var jo ganske mye på grunn av MeToo, at det var så mye MeToo, rundt MeToo, sånn generelt. Og da, sammen med Arbeiderpartiet, stilte vi noe som heter en interpellasjon til bystyret i Kristiansand, og det handler om å sette noe på dagsorden da. Så da satte vi da en bedre seksuell undervisning på dagsorden, spesielt uke 6, det opplegget. Og så ble det innført da i alle grunnskoler, og det er jo kjempesalt da at vi har nå uke 6, og det er det som pågår akkurat denne uka, så det er jo helt fantastisk. Grunnen til at vi arrangerer seksualundervisningsarrangementet vårt i dag er fordi at det er uke 6 denne uka.
Og uke 6 er noe grunn ungdom alle har jobbet veldig lenge for. Vi fikk gjennomslag for det i bystyret at alle grunnskoler i Kristiansand skulle gjennomføre opplegget uke 6. Og da ville vi gjerne få litt fokus på opplegget denne uka. Spis uteuka har holdt på i 5 dager nå, og det er stor pågang på de fleste restaurantene. Vår reporter Rita Hadib, som er nå på et av byens spisesteder. Hei, nå er vi på restauranten hos naboen. Med tanke på uteuka så er det veldig mange kunder her. Nå er vi med kulturansvarlig Espen. Kan du fortelle oss hvordan spis uteuka har vært hos dere? Den har vært strålende. Det er mange fornøyde gjester, og vi selger enormt mye hamburgere som vi har på tilbud til 100 kroner. Og folk stråler av glede, og vi har hatt en veldig god omsetning og mange bordsetninger i forhold til det vi har til vanlig. Har det vært flere kunder nå enn til normalt? Mange flere. Kanskje 3 ganger så mye som det pleier å være på en vanlig uke på den tiden. Med tanke på menyen, bestiller folk flere av spis ute uka i menyen, eller av den vanlige menyen? Jeg vil si, jeg tror det ligger på 95% som spiser spiser ute menyen, den hamburgeren til 100 kroner. Jeg tenker det er ca. 95% som tar det, og så er det 5% som tar noe annet. Det kan være at ikke de tåler produktet hamburger, saftig, deilig hamburger med deilig brød. Så det kan være at det er noen som ikke tåler det, eller at de ikke har lyst på det akkurat i dag. Det var alt. Tusen takk, Espen, og tilbake til studio. Takk for rapporten. Butikkene kaster mye mat som nødvendigvis ikke er dårlig. Det kommer til fordel for de såkalte dumpster diverne, som leider i matbutikkenes konteinere etter gratis mat. Her skal vi ha 7. mars. Ja, den er sikkert hullig. Vakuumpakka, så det... Eivind Danielsen har funnet mye skatter i søpla til butikkene. Så plutselig en dag så fant vi da en diger container full av pizza. Det var Grandiosa, det var Big One og alt slags mulig. Det så helt fin ut, og det var ikke gått ut på dato eller noe som helst. Så vi tok med oss et par hjem da, og så stekte de, og nei, smakte vi godt det her sånn. Søren, eller? Dro vi tilbake og fylte opp bilen. Pizza til alle, altså. På kjøkkenet og stekte til å ha det livet, og fylte opp frysen i tillegg, da. Det tror ikke sunt å være å spise pizza i flere måneder i strekk, men i alle fall veldig billig. Ja, og veldig miljøvennlig, da. Daniel Nårstad sparer mye penger på å jakte mat i butikkene sin matavfall. Jeg og et par andre som jeg bor med nå, pleier å gjøre av og til. Det er at vi går til disse butikkene, og til de konteinerene eller til de søppelbøttene de har. Og så finner vi noe vi liker da. Sånn som cottage cheese for eksempel. Du ser jo at denne her har gått ut i 25. januar. Men det er jo liksom, det er ikke dermed sagt at den er dårlig. Så liksom, vi tar mat som vi har lyst på, så ser vi om den er god liksom å bruke sansene da. Butikksjef i Coop, Jarle Rogstad, er positiv til at studenter kan få mat gratis som butikkene må kaste. Jeg har 3 studenter som er her en gang i uka og henter mat som vi egentlig skal kaste. Det er jo helt nytt for meg det at folk har begynt å bruke mat som egentlig vi ser på som søppel. Så det synes jeg jo er veldig bra og positivt. Hvis du noen gang har lyst til å spise under vann, så må du følge med her. På Lindesnes bygger de nemlig Europas største undervannsrestaurant. Om få måneder åpner verdens største undervannsrestaurant under her på Lindesnes. Restauranten har allerede fått mye omtale i media. Vi har kommet i kontakt med kokk Nikolai Elitsgaard. Hvor lenge er dere fullpugget? Nei, vi har ikke helt fullpugget. Det er litt tirsdag og onsdag, altså dager som er stadigvæk er et par lite i bord. Men helgerne er jo long gone, i hvert fall frem til juni. Nikolai mener at det i utgangspunktet vil være et populært reisemål for matentusiaster og folk som leter etter en unik opplevelse. Er det veldig dyrt, eller hva? Eller fra det billigste til det dyreste, da? Prisen er jo relativt. Det kommer jo litt an på hva du vil prioritere. Det er noen de vil ha nye fælger til bilen og store højtaler hjemme i huset, andre de vil prioritere altså, at ta ut og spise på en restaurant som denne. Mm. Så men prisen den blir jo på 2.250 for
fra Edenraders serveringsjega. Det er ikke bare vakker utsikt utenfor restauranten. Et svært panoramavindu under vann lar deg nemlig studere liv under vann mens du spiser. Nå har jeg jo ikke vært der hver dag da, på det siste, men det er noe å se hele tiden. Noen dager kan det være maneter som liksom spiller i lag med lyset, så det giver sådan, det får sådan en flot blå farve inden i sig. Andre dage så kan der være en stime med 30-40 sej. Nu har jeg ikke set sælen endnu, jeg håber heller ikke, jeg kommer til det. Men den ene dag, hvor vi var her, der var der jo to skarve, som ligesom var på jagt, så de dykkede jo ned for at spise blommuslinger på 5 meters dybde, og så op igen som en torpedo, og det synes jeg var veldig fascinerende at se. Under fokuserer på at bruge kortreist mat, den får smagt på den populære trøffeltangen, som befinder sig bare 20 meter fra indgangsdøren. Fik han? Eller lyver han? Han lyver. Ja. Ja. Ej, jeg skal smage godt. Ja. Prøv at smage. Når det tørkes, så smager det mye mere. Det var faktisk ikke så værst, altså. Nej vel? Så det, til den ret, der, yes. Der laver vi jo. Det var dagens nyheter, men ikke gå noe sted, for nå kommer straks Silje med magasinet. På fest, for alle her skal med. Broadway har kommet til Vågsbygd videregående skole. Reporter Petter Jønhold dro for å finne ut om yoga er for alle. Hei, og velkommen til magasinet. På tirsdag denne uken arrangerte Oddemarka skole solidaritetsløp. Kledd i kostymer og med godt humør løp de for vanskeligstilte barn i Cape Town. Sola skinner, og på bakken ligger et tykt lag med is. Likevel skal 400 elever i kostymer på Oddemarka skole løpe til inntekt for barn i Cape Town. Bjarne Slagedal sitter i komiteen for prosjektet. Han forteller at skolen har hatt en solidaritetsdag i 10 år, men løpet har vært i 3. Vi har alltid en solidaritetsdag, som hvor de er ute, litt som alle operasjon dagsverk, som mange andre skoler har, men vi har et eget opplegg. Og så er det noen av våre elever som er nede og besøker disse skolene. Hvert andre år reiser 2 elever og 2 lærere ned til Cape Town for å besøke skolene de støtter. For 2 år siden var Ingrid Amundsen en av de som fikk være med til Cape Town. Det var veldig lærerikt. Du var med og så besøkte du masse unger. Og så du hvordan de faktisk har det, fordi de hører jo mye at de har det ille og sånn. Men det var veldig annerledes å komme ned der og liksom se hvordan de faktisk hadde det. Og bare se hvor mye forskjell det faktisk kan være, og hvor mye lite ting som dette her. Det er ikke mye vi gjør for det, men vi kan faktisk redde noen sine unger sitt liv og sin fremtid. I år skal Jakob og Frida fra 8. trinn reise ned. De gleder seg til å få en ny opplevelse og se hvordan de har det med egne øyne. Man hører mye i media og andre steder av hvordan de har det der nede, men bare se det med egne øyne og kunne gjøre en forskjell for de barna der nede. Slagdal forteller at han tror de vil tjene opp mot 150 000 på denne dagen, som vil gå til stipend, som igjen kan brukes til å bedre skolegangen til barn i Sør-Afrika. Her er det jo sånn, her sponsorer en runde, så hvis du løper en runde eller 10 runder, så får du kanskje en onkel, tante, nabo eller noen til å sponse en runde, så løper du, får kanskje 20 kroner runde eller noe sånt, så plutselig har noen løpt inn 100 kroner eller 200 kroner, så gir de rett til aksjonen. Han forteller at dette er en viktig dag fordi det kan lette hverdagen til mange der nede. Og her gjør vi noe som er gøy for å glede andre. Og det er jo noen som skal ned til Sør-Afrika, så tar de med seg film herifra. Og det gjorde vi for 2 år siden. Og elevene der syntes det var utrolig artig å se at 400 ungdommer her løp i snø. De vet jo hvor snø er. Vi gjør veldig mye med veldig lite. Selv om man løper for en viktig sak, er det på sin plass å ha det gøy til slutt. Og så er det en gøy dag, og klassene gjør noe sammen, og så løper vi for de skolene der nede. Da. Så det er veldig gøy. Og så kler vi oss ut, som dere ser. Ja, da er det plutselig meg i Norda. Ikke visste dere skulle være med på i dag. Var dette hyggelig? Ja, det var veldig hyggelig. Det er gøy når folk er positive.
For de barna som ikke synes det er så lett å uttrykke seg, så kan tegn til tale være med på å hjelpe barn som sliter verbalt. Roligheten går barnehage bruker tegn til tale daglig. Vi er ikke like, la oss være glad for det. Her synger Roligheten går på åpningsarrangementet til En by for alle. For de barna som sliter verbalt, vil tegn til tale hjelpe dem å uttrykke seg. Barn som ikke kan kommunisere verbalt, så kan tegnene være en god måte å bruke for å kommunisere med andre på. Og så bruker vi også tegn til tale for å understøtte språkutviklingen hos for eksempel 1-2-åringer i forhold til når de er i gang med å lære seg talespråket. Så er uka En by for alle for åpnet, og så ser vi frem til en fantastisk stigning i programmet når Roligheten barnehage nå etter hvert skal. Jeg opplever at barna synes det er veldig spennende å bruke tegn. De liker å bruke kroppen sin, og det er en god måte å vise at de gjør seg forstått på også, hvis ikke de er så veldig flinke til å bruke språket. Vi bruker også tegn til en del sanger i barnehagen, og da blir det en del av en bevegelseslek sammen med sangen. I dag starter Sørnett en ny serie hvor vi prøver nye utfordringer. I denne episoden sender vi ut reporter Petter Jønholt som tester ut yoga. Han skal prøve å finne ut hvorfor det er så få menn som driver med dette. Lenge har jeg hørt at yoga er dominert av kvinner. Men jeg ville undersøke hvorfor. Er nemlig yoga feminint, og hvor tungt er det egentlig å drive med fysisk yoga? Jeg dro til Kristiansand yogastudio, og her hørte jeg med Bodil Ånesen hva hun synes om dette utsagnet. Ikke helt enig, men det er blitt sånn i Vesten at det er mest kvinner som gjør yoga. Men hvis en går tilbake til hvor yogaen kommer fra, som er India, der er det nok mest menn som utøver, og det er vel kanskje de siste 30, 40, kanskje 50 årene at damene har kommet med på banen. Jeg føler at det passer for alle, og at det skulle absolutt hatt flere menn med, og de fleste menn så kommer bli veldig overrasket over hvor fysisk det er. Under første øvelsen følte jeg meg veldig overlegen. Det var noe jeg har gjort mange ganger før. Men utover kjente jeg at det var tyngre enn forventet. Jeg vet ikke hva som var verst, å stramme alle musklene i kroppen, i merkelige stillinger, eller den brennende vonde tøyingen i leggene. Klassen ville ikke bli filmet. Jeg følte meg undersalt som mann, men jeg var ikke helt alene om yoga. Altså, mye av dagens kommersielle yoga da, er jo kvinnedominert hobby, kan si det sånn. Og da tror jeg mange menn assosierer det med at det er forbeholdt for kvinner, eller at det er feminint da. Unal mener at menn og kvinner har både en feminin og en maskulin side ved seg selv. Så jeg tror det er en av grunnene til at menn ser på yoga, den kommersielle typen av den fysiske delen, og tenker ok, dette her er for kvinner. Mens for min del så er sannheten det at både den fysiske og mentale formen er for menn og kvinner, og hva enn velger å definere seg som. På slutten av yogaøkten så hadde vi en mental bit. Etter å ha prøvd yoga for første gang fikk jeg kjenne på hvor hardt det egentlig er. Man kjenner på sine egne grenser, og får en merkelig ro på slutten av økten. Jeg tror jeg vil fortsette å gjøre noen av øvelsene i fritiden, og ettertid har jeg funnet ut å ha gjort mye av dette ubevisst. Musikalen Alene sammen hadde denne uken premiere på Musikkens hus i Kristiansand. Her fikk talentfulle ungdommer presentere hvordan det er å være tenåring i dagens samfunn. Ungdommene fra kulturskolen har forberedt seg lenge til musikalen, og synes den gikk på skinner. Christiane Vadseth var stolt og fornøyd etter premieren. Det gikk veldig, veldig fint. Det var skikkelig mye liv, veldig bra publikum, og vi gjorde det bra, synes vi i hvert fall. Det er ikke alltid lett å være ungdom.
og musikalen får folk til å forstå hvordan det å være ung i 2019. Det en veldig personlig forestilling. Og det å liksom spille noe som får egentlig alle treffer så close. Ja. Men så veldig, vi en veldig fin gjeng og en veldig sluttende gjeng. Så det har gått veldig fint, så vi veldig glad. Under musikalen får vi høre hits fra store norske artister som blant annet Sondre Justad og Cezinando. Regissør Diana mener at verden de unge har på telefonene sine kan være svært utfordrende. Vet du, jeg tror det der med at du alltid blir vurdert, alltid sett, altså de her mobilene, du har jo på en måte alltid livet på utstilling, og vil være en del av det, tenker at jeg tror jeg kanskje ikke alltid er så lett. Og publikum lot seg imponere. Denne musikalen kan du se på Musikkens Hus i dag og i morgen lørdag. I kveld er det også Norges premiere på Broadway-musikalen In the Heights. Den blir fremført av elever på Vågsbygd videregående skole. Se på det her. In the Heights er da et nabolag i New York, hvor det bor mange latinamerikanere. Og stykket foregår over 3 dager, hvor vi først blir introdusert av Usnavi, som er hovedrollen og forfatteren da. Han introduserer oss for forskjellige karakterer som vi følger disse 3 dagene. Ikke bedre, for her blir det frosten etter mens du står her og svetter. Ja, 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 ja. 1, 2, 3, hva vil du gjøre med 96 G? Hvis det skal bli mellom oss, kan du si? Jeg har holdt på siden rett etter høstferien i fjor. Så da har vi hatt ukentlige øvelser. Mens nå i det siste så har vi jo begynt å intensivere. Folkens, bare vær klar over nå at nå er det noen som filmer på scenen. Så ikke løp de ned. Ok? Det ser dårlig ut på nyheterne. Av disse dagene så skjer det masse rart. Det skjer noe veldig trist og noe veldig fint. Og stykket er fylt med humor og masse kule dansenummerer. Helt ærlig, tenk bare det må være herlig. Huset gjennom sitt liv, stress og jag. Ja, vi tar den først da. Takk for alt det som jeg har. Det var alt vi hadde for i dag. Vi er tilbake på onsdag. Takk for i dag, og god helg!